Å leve med smerter ganske utfordrende, og ikke minst utmattende. Så blir det til at kroppen, det blir så vondt noen ganger at du egentlig ikke merker det. Tillat deg selv å hvile masse. Finne ting som veldig bra for meg, og som gleder meg. Og så det viktig å leve i dag, og ikke tenke på alt som kommer. SPAFO gjør en fantastisk jobb med å både tilrettelegge for god kunnskap. De kan hjelpe deg med diagnosen, og de har også en hjelpetelefon. Det hjelper å ikke stå alene, og det fellesskapet har jeg funnet i SPAFO. Man er jo i samme båt. Åpenhet, det gir kunnskap, og kunnskap, det gir trygghet.